disse ganske godt. Jeg tenkte jeg skulle skrive til Maria Gjøran denne gangen, for jeg tok vel en liten spanken på deg forrige gang du ble valgt. Men jeg vet jo hvordan det går hvis du skryter av han. Da blir det jo bare grin og fem minutter. Det er bra. Så det gjør vi ikke. Men det er også vår innstilling da. Og hvis, så synes jeg at jeg heller skal spørre alle de som står her, hvis dere har noen spørsmål. Eller...